historie og filosofi på VG2, Andrew Thomas sin forelesning om middelalderen, arabiske oversettelser og den arabiske oversettelsesbevegelsen. Det er en del myter om den mørke alderen, eller den tidlige middelalderen, som varer fra 410 til den høye middelalderen, den perioden som vi har behandlet i fra 1000-tallet utover. Ideen går på at etter det store romerske imperiet og freden den hadde, så var all handel og kommunikasjon nedlagt. Middelhavet er ikke lenger vårt hav, som romere pleide å kalle den for. Og Europa går inn i en periode av ingen sivilisasjon, og alt går dårlig. Og grunnen er at den deilige, siviliserte romerske freden var ødelagt av brutale angrep fra religiøs krigføring i Allahs navn, som overtok den afrikanske kysten, Midtøsten, og prøvde i hvert fall å overta sørlig Europa. Jeg kaller det for en myte fordi realiteten er ganske annerledes. Hvis vi tar 500-tallet, for eksempel, da snakker vi om før Mohammeds tid. Mesteparten av det romerske imperiet allerede hadde falt til krefter som ikke var i stand til å beholde det. Goter hadde tatt Vesten, og det er de som invaderte Roma i 410, Alaric Goten. Og keiserne var nå keiserne som var i perioden etter det, de kom ikke fra Italia, de var ikke romere strengt tatt etnisk sett, men de kom fra områdene nord for Danube-elva. Det vil si at romeriket hadde blitt tatt, men strukturen og alt som så romersk ut, den fortsatte, bare at de som eide det, de som var på toppen, de var ikke lenger romere. Vandalene hadde overtatt den franske kysten for lenge siden i Augustins tid, særlig i 429, og store deler av Spania var også under deres styre. Nordre deler av Spania ble etter hvert den gotiske Spania. Og etter århundrer av til og fra gjennom hele tida av det romerike, så hadde endelig det persiske riket tatt tilbake mesteparten av Midtøsten. Selv om Konstantinopel hadde tatt en ivrig renessanse i 500-tallet med Theodosius, så hadde den ikke makt til å stå imot bulgarene nordifra, og gotene vestifra, og persene sørfra. Så da muslimene kom opp fra det arabiske halvøyet i 600-tallet for å grunnlegge sitt rike, møtte de lite motstand, og ingen motstand som lett kunne identifiseres som romersk. Da de så etablerte siviliserte bysamfunn rundt omkring i Midtøsten, og tok i bruk gamle handelsruter i Middelhavet, så ble de eneste urbane samfunn i området. Alle de andre store sivilisasjonene hadde forlatt byene sine. Og skal vi stå imot denne myten, foreslår jeg en ny myte, og dette er en myte om en videreføring av gresk filosofi, jamfra læreplanen. Læreplanen har faktisk, eller antageligvis så har læreplanen en skjult agenda her, fordi den sier at elever skal kunne gjøre rede for hvordan klassisk gresk filosofi videreføres i kristentenkning, og forklare hvordan kristentenkning endrer seg i perioden. Men en god del av denne historien handler om islam. I hvert fall dette er myten om de to drømmene, det jeg skal fortelle deg nå. Og mytene har jeg stjålet, men du finner dem på nettet, så de må være sånne. Den første drømmen handler om en munk i Betlehem som heter Hieronymus. Jeg er redd for at noen folk har tilegnet dette til en myte om Augustin, men det er Hieronymus som gjør det. Det er Hieronymus som han er en av Augustins samtidige, så det er snakket om 300-400-tallet. Og han er litt av en mislykket munk. Han er ikke veldig god til å holde seg helt alene i ørkenen, for å si det sånn. Og han er berømt for både grundige kommentarer på Bibelen, og utrolige provoserende brev som han sendte til diverse mennesker han var uenig i over hele Romerriket. Han var altså den som oversatte hele Bibelen
til latin, og det hans oversettelse som gjerne brukes i den katolske kirken i dag. Den heter Vulgata, det eller Jerome's Bible. Jerome det som briter uttaler Hieronymus. I hvert fall Hieronymus en dag sov i Betlehem i sitt kloster. Han var en utrolig lærd fyr i tillegg til å være en munk, og antageligvis etter å ha jobbet med oversettelse i en god stund, så somna han. Og i sin drøm så dukker opp Jesus. Selvfølgelig alle kristne drømmer om Jesus. Og hyggelig samtale, bortsett fra at Jesus kommer med en ganske vanvittig anklage. Hieronymus sier han, du ikke en kristianus, du ikke en kristen mann, du følger ikke Kristus. Mye heller følger du etter Cicero. Og det denne her bekymringen som plager de aller fleste kristne tenkere i store deler av middelalderen, og i hvert fall ved begynnelsen av middelalderen. Ja, vi studerer sekulær vitenskap. Ja, vi studerer Platon, og vi tror at all sannhet Guds sannhet. Men hva om vi ivrigere om Sokrates enn vi om Jesus? Og noen av dere har snakket med meg om hvem min yndlingsfilosof, og hvem det jeg ønsker å være min yndlingsfilosof, og jeg har kanskje en uvanlig, jeg kanskje uvanlig opptatt av Sokrates. Hvem bør jeg være opptatt av? Dette var et problem for de kristne filosofene, og det derfor veldig mange kristne filosofer og teologer reagerer imot filosofer og nekter å studere alt for mye filosofi. De som studerte filosofi, de var mistenkelige mennesker, og særlig munker som studerte filosofi var veldig mistenkelige. Det var den første drømmen i hvert fall. Den andre drømmen handler om en kalif. Kalif var de troendes kaptein. Han var den store lederen av muslimer. Kalifen som vi skal snakke om heter Al-Mamun. Han levde i 800-tallet. I 700-tallet hadde Abbasid-kalifene, som var slektningene av Mohammed, de hadde overtatt det muslimske imperiet. Det var ikke de som var de første som hadde drevet erobringen, men i 750-tallet så tok de over, og de trakk hovedstaden til det muslimske riket fra Damaskus til Bagdad, det vil si lengre bort fra kysten til Middelhavet. Og vi kan godt si at de trekker seg litt tilbake fra Europa. Og Bagdad, som var en forholdsvis nylig grunnlagt by, ble en av de rikeste byene i verden, både økonomisk og kulturelt. Al-Mamuns drøm var ganske annerledes enn Hieronymus. Også han hadde en drøm om religion og filosofi. Men i stedet for å møte Jesus, som naturlig bare en profet i islam, så møter han Aristoteles i drømmen sin. Og i stedet for å lage et stort skille mellom filosofi og religion, så sier Aristoteles at du skal ikke ignorere meg. Min filosofi fullstendig forenlig med muslimsk lære. Og deretter begynte Al-Mamun, ifølge myten, å sette i gang en enorm oversettelsesbevegelse. Det var myten. Myten gjenspeiler sannheten ganske greit. Det var nemlig en oversettelsesbevegelse i Bagdad. Bagdad var nemlig en enorm hovedstad i den perioden. Den hadde nemlig mange ressurser til å drive med intellektuell virksomhet. Det var kristne i Bagdad, det var masse muslimer, det var jøder, det var zoroastrianere. Og de menneskene, de snakket arabisk, men de snakket også syriask, og noen av dem leste også gresk. Så det var en språklig mangfold i Bagdad, og det var en enorm tekstressurs. Hva førte dette til da?
Jo, Aristoteles den store fyren. Hvorfor vi bruker nettopp Aristoteles ikke godt å si, men Aristoteles sine tekster veldig lette å bruke, fordi de har sammen en tydelig titel, de ligner på notat, så det veldig systematisk skrevet. De ikke litterære verk, sånn som Platon, og de kan fort brukes i en opplæringskontekst. Så hvis du vil finne ut kunnskap, hvis du interessert i medisin, i politikk, i et fag, så går du bare til det Aristoteles skrev om. Det et veldig godt utgangspunkt. Masse interessante matteoversettelser, ikke minst Euklid, for eksempel. Euklid den som den greske filosofen eller matematikeren som skrev de berømte prinsippene om grunnleggende matte. Medisin kommer vi tilbake til, men vi kan godt si at arabiske leger overtok arven fra Romerriket og utviklet den, slik at vi ser de områdene der muslimer hadde vært i middelalderen, det de som hadde de beste medisinske institusjonene og den beste medisinske kunnskapen. Astronomi, som da også sånn som til evig tid i middelalderen, i alle land i middelalderen, blandes sammen med astrologi. Historie, husker du bildet om solen som vi hadde da vi studerte i antikken? Det var et bilde med masse arabisk skrift, det kom fra denne perioden. De visste veldig mye om gresk historie, men de begynte også å skrive sine egne historier. Det var noen som også skrev historien om Afrika, for eksempel. Så det var mye historie skrevet i perioden. Og påfallende, ikke noe Platon. Nesten ikke noe Platon. Når det gjelder Aristoteles, så hadde de stort sett de samme verkene som vi har i dag. Det har vært fint lite av nyoppdagelser når det gjelder Aristoteles etter denne perioden. De tingene som ikke overlevde, som for eksempel den andre i boka, i hans, eller den siste bind i hans bok om litteratur, de hadde forsvunnet før oversettelsesbevegelsen. Så vi, overgangen fra oversettelsesbevegelsen til nåtiden, den ganske sikker og grei. Men Platon derimot ble det verre med. Så Platon måtte overleve i andre sammenhenger, og gjerne i oppsummeringer fra andre. Heldigvis så ble det en gjenoppdagelse av Platon etter hvert i middelalderen i andre sammenhenger. Men det påfallende da, at selv om Platon var den viktigste ved begynnelsen av middelalderen, etter den arabiske oversettelsesbevegelsen, så var Platon mye mindre viktig, og Aristoteles var den aller viktigste, særlig fra det tiende århundre og utover. Hvorfor var det medisinske utviklinger? Jo, det var flere tekster tilgjengelige. Vi må huske at det var utrolig krevende å kopiere tekster, og Bagdad benyttet seg av de nye utviklingene fra Kina, der man utviklet papirproduksjon. Og de brukte papir i bibliotekene i Bagdad. Men de brukte også masse penger, enormt mye mengder med rikdom gikk på å ansette folk til å kopiere tekster, og selvfølgelig ansette folk til å, i tillegg til oversettelser. Man kjøpte inn tekstene som man ellers ikke hadde tilgang til. Et godt eksempel av hvor mye oversettelse som foregikk, både fra gresk og syriask og til arabisk, er at i løpet av 30 år, i 800-tallet, så var det tre forskjellige oversettelser av Euklids arbeid, bare i 30 år. Det er klart, da får du veldig mye tilgang til gode medisinske tekster, og Galen, den berømte greske medisinske tenkeren fra det andre århundret, ble mye brukt og ble mye oversatt, og det delvis på grunn av den oversettelsesbevegelsen at vi da har veldig mye Galen nå. Galenus, som man nok sier på norsk, ble såpass viktig at han ble brukt ved begynnelsen av 1800-tallet i europeiske universiteter. Så
lite har endret seg i den forstand i denne perioden, men det den arabiske oversettelsesbevegelsen som bevarer disse folk. Og som sagt, det tekster som foregår på arabisk. I tillegg så var det en del forskning, så ikke bare gjentar de det som de har lært fra de greske og latinske tenkere, men det man tar det videre. Det en fyr for eksempel som heter Al-Kindi, som drev med matematisk forskning i medisin, for å bruke nøyaktige målinger av medisiner, og det var en fremskritt fra det som hadde skjedd før. Og som jeg har nevnt, så matematisk forskning lysår foran, matematisk forskning i India for eksempel, og i Østen, øst for Bagdad, lysår foran det som foregår i Europa på den tiden. Så det er naturlig at det matematisk forskning, men anvendt på medisin, som var et utviklingsområde. Fordi Bagdad er da veldig godt plassert i Mesopotamia til å ta inn strømninger både fra øst og vest. Det ble blant annet mye arbeid på øyets anatomi og sykdommer som tok forskningen langt forbi alt som gresk medisin hadde fått til, og noen, de hadde identifisert noen sykdommer som ligner på de som vi har i dag. Og den tredje institusjoner. Sykehuset i Bagdad ble sponset av samme fyren som satte i gang, ifølge myten, oversettelsesbevegelsen Al-Mamun, og medisinsk behandling på en så stor skala gjorde det mulig for forskerne å se på hvordan ulike medisiner påvirket store mengder ulike pasienter. Og den typen fremgangsmåten har vi også i dag, og hvis du spør forskere innenfor medisin hva slags medisinsk forskning foregår i dag, så sier de at det nettopp den typen forskning som det mest aktuelle, det som vi gjør med medisinene våre, i stedet for å bare teoretisere om hva som best å bruke, så gir vi dette til 1000 mennesker, og så ser vi hva som foregår, hva som skjer. Og det slik medisinsk forskning foregår i dag, og man gjerne oppfatter det som en etterkrigsvirksomhet, men det var de hadde gjort en begynnelse i Bagdad i middelalderen. Ok, hvorfor dette viktig for læreplanen, selv om jeg har sagt at læreplanen har en litt feilaktig oppfatning av at det bare kristne som tar filosofisk utvikling videre, så har også den arabiske oversettelsesbevegen en enorm påvirkning på Europa. De drev med mye tolkninger, og noen av filosofene var utrolig kreative, slike som Ibn Sina, eller Avicenna, som vestlige filosofer sier. De var noen av middelalderens mest nytenkende filosofer, og de kom med nye og interessante filosofiske eksperimenter. Men grunnen til at vi kjenner ganske godt til denne bevegelsen den dagen i dag, og middelalderforskere som også jobber med vestlig middelalder, vet om det, den tilbakeførte kunnskapen til Vesten i perioden som vi kaller for høymiddelalderen. Så den mørke alderen, ideen om at den ideen om at Romerriket falt, den ikke sånn hvis du bare ser på Midtøsten for eksempel, men hvis du ser på hvordan det i Frankrike og Italia, så det absolutt sånn at man mer eller mindre bare glemte Platon. Og de store utviklingene i filosofi der skjedde ikke i Hellas eller Italia eller i Sør-Frankrike, det skjedde i Bagdad, eventuelt i Irland, noen områder der. Det mange faktorer som påvirket høymiddelalderen. Det klima som spiller en rolle, for eksempel, og en økt landbruksprodukt. Det også en utrolig viktig begivenhet når korstogene tar Konstantinopel i 1204, og kristne angriper andre kristne. Men resultatet på det en bølge av manus og ideer og alt som hadde på en måte blitt beholdt i Konstantinopel, som på en måte alltid sto imot erobrerne. Ble på en måte brast åpen, og disse ting spredte seg. De mer etablerte kongefamiliene i Frankrike, Storbritannia og Tyskland
etter hvert som det blir bedre eller lengre dynastier og mer etablerte hoff, de krever en utdannet administrasjon slik at universitetene begynner å ta form i Padua, i Milan, i Paris og i Oxford. Særlig i 1200-tallet ser vi mye av dette. Men når disse siviliserte tenkerne som jobbet på disse universitetene, når de tar opp ideene fra Aristoteles for eksempel, når europeiske tenkere nok en gang begynner å studere Aristoteles, Euklid og Plotinus, så gjør de det ikke på gresk, og heller ikke på latinoversettelsene som vi har fra senantikken og Augustin samtidige. Nei, de skaffer et manus og ansetter noen til å oversette det til latin fra arabisk. Slik er videreføringen av greske tanker fra antikken, og jeg kan spesielt anbefale denne podcasten som er på kildelisten. En oppsummering. Greske tanker fra antikken skrives ned i Hellas i 300-tallet før Kristus. De studeres i 700 år gjennom hele antikken, men så går de tapt når barbarer nordfra, jeg nevner ingen navn, ødelegger byene og bibliotekene til det romerske imperiet. Kristne som lever under muslimske herrer i 800-tallet oversetter dem da fra gresk til syriak og så videre til arabisk. Etter at de arabiske oversettelsene kommenteres, tolkes og justeres for at, slik at Aristoteles ikke kan motsi kristen eller muslimsk tro, sendes de tilbake til Frankrike, der de oversettes fortløpende til dominikanske munker som underviser om Aristoteles til alle Europas unge nye talenter. Og når vi leser middelaldersk teologi, finner vi ikke lenger den sta motstand mot gresk filosofi som Hieronymus drømte om, men en stor respekt. For slike teologer som Thomas Aquinas heter Aristoteles bare filosofen, og den arabiske oversetteren Averroes heter ikke bare Averroes, han heter kommentatoren. Og det er ikke lenger filosofiske og religiøse fiender, men Thomas Aquinas sine allierte. I bakgrunnen til denne presentasjonen så ser vi et bilde av et moderne forskningssenter i Bagdad som heter Visdommens hus, akkurat som senteret for den arabiske oversettelsens bevegelsen som også heter Visdommens hus, Alma Mund Center. Lokalet til det moderne stammer fra middelalderen, men er neppe det samme som ble stiftet av Alma Mund. Den opprinnelige Visdommens hus ble ødelagt av mongolske soldater i 1258, den moderne av allierte bomber i 2003.